Altså fiske, det jo for meg så blir det jo den perfekte avkobling. Du har et 100% fokus på en ting som egentlig ikke betyr så veldig mye, sånt, som egentlig ikke så viktig for livet ellers. Da. Det selvfølgelig en veldig stor kontrast fra å stå på scenen, det jo helt klart. Men altså, likheten jo fokuset. Det ikke noe du kan gjøre halvhjertet. Da kommer du absolutt ingen vei. Det det vel sjelden med noe da. Bortsett hvis du statsansatt eller noe sånt, men så du har vært ute og spilt og hatt 7 flighter på 6 dager. Da det kjekt å komme seg vekk fra folk. Og lugne ned og tenke på helt andre ting, sant? Det ikke så veldig ofte det lar seg kombinere da, med dette med altså, spilling og fisking. Men en gang, se der. Nei. Fine sjøøre. Vi spilte i Austin i Texas. Så ble vi igjen et par dager. Så reiste vi sør til en plass til Victoria i Texas. For å fiske en sånn urfisk, en urgammel art som heter alligator gar. Og fiksa agnfisk med pil og bue. Skikkelig cowboy-opplegg. Så fikk jeg en på sånn mellom 55 og 60 da, estimert. Utrolig spesielt utseende. Akkurat sånn har alligatorkjeft. Eller alligatorhove og fiskekropp. Og oi. Da var det fisken. Dette her jo makrell. Den tar vi med oss hjem. Knerter den først. Sånn. Fiske, friluftsliv, toppers. Helt fantastisk. Det med på første plata I hvert fall. Så blir den plutselig gå senere enn seg selv. Sliten. Nå er vi hjemme I kjelleren min I Bergen. Jeg har I løpet av våren flyttet studioet mitt hjem. Så her sitter jeg jo da og jobber stort sett på kvelds og gjerne nattestid når familien har lagt seg. Det mye I på datasiden her. Ikke så enormt med gitarer og sånne ting som jeg kanskje vant med for det klassiske studio. Men det et hjemmestudio der hovedformålet å få laget musikk. Og det jeg jo driver stort sett med demoene mine inne på maskinen. Og det sånn har jeg egentlig holdt på ganske lenge. Jeg tenkte på det her, og jeg holdt på inn I Etne på gutterommet der på Kambe. Så var det tidlig liksom kassettspiller og sånne ting, og ta opp liksom en idé på gitar, og så sitte og spille etterpå på synt. Den litt sånn gammel. Den ble brukt mye som lydkulisseopplegg, men også litt melodiske ting. Prøv å huske her nå. På første plate så spiller noen melodilinjer. Hvis du går I Haraldsgata I Haugesund og spør 10 tilfeldig utvalgte personer, så kan du fint treffe 10 som ikke har hørt om Enslaved, og det til tross for at hvis du ser sikkert både på popularitet og platesalg all over, liksom, så det alltid antageligvis noe av det største som Haugesund har fostret, hvis en skal kunne ta ære for det. Altså, du har Vamp, og du har Susanne Sundfør og sånn, men Vamp blir store I Norge, men det blir noe helt annet med Enslaved.
når jeg hadde vært på en festival i Tyskland, altså på flyplassen i Frankfurt, så gikk jeg inn for å kjøpe et blad der, og der stod det jo på første siden i et av musikkbladene der. Så det var over hele første siden, så det er jo litt morsomt å se da. Ja, jeg husker jo Enslaved når jeg begynte, så var det jo Phobia da. Altså, med litt, var Ivar og Grutle, men en del andre musikere som holdt på. Så husker jeg jo godt når de ble Enslaved, og fikk jo en del tidlige press i Metal Science som jeg fulgte med en sånne ting. Og så var det mye medlemsskifter, både i den perioden og litt fremover, og så flyttet de jo til Bergen. Det husker jeg vi synes var litt sånn sårt, på en måte, men og fra den tiden der i Bergen så merket du bandet bare vokste og vokste og vokste for hver plate som kom ut. Og vinneren Enslaved! Enslaved et norsk progressivt ekstremmetallband som ble dannet i Haugesund i 1991, da Grutle Kjelsson og Ivar Bjørnson var henholdsvis 17 og 13 år gamle. Låttekstene omhandler norsk mytologi, vikinger og natur. Og dette tredje gangen gruppa henter hjem en Spellemannpris. Enslaved må jo være det mest dekorerte ekstremmetallbandet i Norge. Jeg vet ikke hvor mange Spellemannspriser de har klart å innkassere til noe, men det var i hvert fall ikke flere håndtak igjen på dørene på garasje til å ta imot Spellemannspriser der. Så de måtte til slutt sette de opp på tappetårene i baren. Du kan reise til Mellom-Amerika, Sør-Amerika, hvor som helst på kloden, så kan du risikere å se folk i Enslaved T-skjorter, og det tror jeg ikke folk helt klar over, i alle fall de som bor her. Du hører liksom om Enslaved i nyhetene en gang i året, det når de har nok en gang vunnet en Spellemannspris, og så er det sikkert noen som er litt nysgjerrige og lytter litt på det, men så er det vel ikke, for et utrent øre, så er det ikke akkurat veldig lett tilgjengelig. Hvis det er popmusikk som er de greie utgangspunktet, så er det nok litt heftig. De har jo en verdensomspennende fanbase, og de har et stort navn i ekstremmetallsjangeren. Altså, de var veldig tidlig ute med å turnere både i Europa og faktisk USA og Sør-Amerika. Folk reiser gjerne langveis fra for å oppleve de live, og jeg tror det er ganske mange historier om folk som kommer fra andre verdenshjørner til Bergen for å se Enslaved i sitt miljø. Jeg husker det var 2 tyske fans som hadde reist fra Tyskland bare for å være med på øvingslokalet. Et par andre ganger så var det noen utlandske metal-magasin som var her og gjorde reportasjer og sånn, og det synes jo vi var litt sånn, herregud, er de så store liksom, for vi hadde nok enda ikke forstått egentlig hvor stort Enslaved-navnet var, spesielt i Europa, så det var på den tiden på en måte. Så vi fikk jo litt sjokk og sånne ting, at liksom folk reiste fra Tyskland for å si hei til de her på Karmøy, så det var litt sånn mektig når du tenkte i etterkant og på den tiden. Det har vel egentlig ikke vært så veldig mye annet i livet vårt. Altså, Enslaved har jo vært der hele tiden. Det har jo vært det viktigste siden jeg var 16. Nå er jeg straks 47. Enslaved hører til det som vi gjerne kaller den andre bølgen av norsk black metal, selv om bandet i seg selv gjerne aldri har karakterisert seg selv som et black metal band, men de kom liksom opp av den samme scenen, gjerne med Emperor, blant annet fra Notodden. Og Enslaved var jo tidlig på ball med å på en måte stake ut kursen, der gjerne folk i ettertid har referert til som symfonisk eller ekstremmetall med bruk av synt og litt sånne orkestrale element. Men bandet har jo i etterkant utviklet seg mer i progressiv retning og er jo i dag først og fremst et progressivt metallband. Det mest unike med Enslaved måten de greier å kombinere
kan du si, litt sånn flytende progressive elementer med ganske beinhard, tung såle av primitiv, møkkete metal. Det er jo masse Pink Floyd der, du har band som King Crimson, litt mer sånn progressive 70-tallsband, Rush, noe som jeg tviler på at for eksempel de sånn black metal-bandene i dag vil egentlig hylle noe særlig. Men samtidig så har de jo også den arven fra band som Celtic Frost, som da var en av hjørnesteinene innenfor black metal, tidlig black metal, og ikke minst svenske Bathory, som da greide å skli inn og ut av både black metal og det som senere har blitt kalt viking metal. Første ekstrem metal-band en hørte på var jo Venom, Bathory, Celtic Frost. Så alt det der, det er der. Det ligger som en slags såle i botten. Det er det jo fremdeles. Verktøykassen, liksom. Verktøykassen, ja, absolutt. Doble basstrommer og ja. Ekstrem vokaler. Så har vi jo tillatt oss selv å bli inspirert av hva det måtte være da. Særlig i den 70-tallsrocken og prog-rocken gjort seg gjeldende. Ja, egentlig ikke bare fra 70-tallet, men egentlig helt frem til våre dager. Jeg husker når Isa-plater kom. Da husker jeg bare tenkte, herlighet, dette her er jo blandinger av både det ene og det andre, og den måten de klarte å infiltrere musikken med sjangergreiene der, synes jeg er helt enormt. Det er egentlig så brutalt mye av det, spesielt den sangen Isa, altså, men når du hører på det på en måte, og hvordan de klarer å lage så lange partier og gjøre det så utfordrende, og gjøre det så spennende over tid. De er flinke på hele veien tenke nytt, men de tenker ikke nytt for at de skal tjene mer penger og bli mer populære. Det går på deres musikksmak på en måte, og blandingen av alt de hører på. Selve stemningsbeten og tidlig bruk av synt, som vi hadde med allerede fra de første platene. Det var jo veldig inspirert av sånn Tangerine Dream og Klaus Scholze. Tysk 70-talls elektronika. Så det er et viktig element som fremdeles er der. Krautrocken. Coltrane, Miles Davis i jazzen, Jan Garbarek. Så hører du plutselig en Steve Reich-greie, Philip Glassen og sånt. Og så er det jo jaggu meg monotoni der også, som plutselig bringer tankene tilbake til noe black metal. Og så alt går liksom bare på kryss og tvers da. Alle slags elementer. Kanskje ikke så veldig mye hiphop, eller R&B. En låt kan være et skikkelig Frankenstein-monster på en måte. Det er sammensatt av utrolig mange deler. Og så liksom, ligger dyktigheten å få de til å sitte godt sammen, da, så ikke det blir for mye sånne tverrarr sammensydd. Musikalsk lovløshet på en måte da. Som er et slags mantra da. Vi har aldri vært låst på noen som helst måte, og det tror jeg er hovedgrunnen til at vi faktisk kan lage noe som framstår som inspirert, og at det finnes overskudd til det. Vi har egentlig vært veldig sånn greie mot oss selv der, og gitt oss selv de frie tøylene. Det tror jeg har vært, eller er nøkkelen til at vi faktisk heller på enda. Ivar og Kjetil har kjent hverandre i nå 30 år, fra de møttes i Slakterhuset i Haugesund. Da var jo Ivar 12-13 år gammel, og Kjetil var vel 16-17. Så de har jo egentlig tilbrakt en mannsalder sammen. Som personer så er de jo også
Ja, innmari lune. De det feil å bruke yin og yang. Altså for at da venter du liksom på at det skal være ild og frost, liksom. Det ikke så... Men de har en sånn litt sånn egen intern humor. Litt sånn tørr. Litt sånn Olsenbanden, Fleksnes. Altså på scenen så det jo sånn... det jo Grutle som tar seg av praten ved publikum. Men plutselig så kommer liksom Ivar inn med sånn... Og dessuten... Så de har en veldig sånn lun og grei måte å forholde seg til både hverandre og publikum på. Begge to har liksom dette felles at veldig tidlig var veldig søkende og veldig uredd for å ta nye sjanser, altså musikalsk. Noe som har gjort at bandet låter såpass unikt den dagen. Vi meisler jo ut premissene for ganske lenge siden, som har egentlig kjenner hverandre egentlig veldig godt musikalsk, og stoler veldig på hverandre og hverandres valg. Og samtidig så vi jo i høyeste grad sparringspartnere også, da. Jeg må liksom alle de store beslutningene, alt vi tester, har vi liksom vi prøvde liksom ut overfor hverandre først, da. Så det veldig sånn mutual understanding inn i bildet der, altså. Så. Det jo ganske familiært, tenker jeg. Kanskje litt sånn brødreaktig? Ja, kanskje mer enn noe annet, altså, rett og slett. Vi har forskjellige interesser utenfor. Og det tror jeg det eneste måten det kan funke over på så lang tid. Men det derfor, og det liksom avspeiler seg i måten vi samarbeider på i band også. Begge to har hele bildet, men vi har forskjellige deler av bildet i fokus. Og da det faktisk ganske god plass til å bestemme retning og hvor bandet skal sammen. Det å bruke artistnavn, det var jo noe folk også, det var jo allerede i filmindustrien i Hollywood. Og kan du si tidlig sånn rock og sånn, så var det jo sånn at for eksempel i England, Tommy Steele, han heter jo ikke Tommy Steele. Det var jo sånn, Marty Wilde, altså de la jo på navn som skulle gi et slags inntrykk av hvem de var. Når det begynte å gå virkelig ut litt mer ekstremt til verks, det var jo med Venom. Og gutta da kaltes opp etter litt mer okkulte figurer og temaer. Det handler vel litt om mytebygging, sant? At det på en måte fjerner det litt fra den der normale hverdag, virkelighet. Det skaper det en slags mystikk. Og da nytter det ikke å hete Per Hansen. Så det jo, det der med artistnavn tror jeg har vært også litt å kunne feste bandet i en viss form for mytologi eller rot, da. Tøft med pseudonymer, og det jo selvfølgelig en klassisk rocketing å ha det, ikke sant? Grutle jo Kjetil Grutle. Det jo liksom ikke noe, det ikke noe trøbbel. Ivar Persen, det ikke de der mest utrerte kallenavna. Vi var jo veldig inspirert av fortiden vår, da, altså nordmytologi, vikinghistorien og sånt. Så da måtte vi jo selvfølgelig bruke fars navn som etternavn, da. Så da ble det jo Bjørnson og Kjelsson. Bjørnson og Kjelsson høres ut som en rimelig tvilsom norsk komedie. Bjørnson og Kjelsson. Hva må venner representere Bjørnson og Kjelsson? Denne høsten på TV Haugaland, Bjørnson og Kjelsson. Ja, det en sosialrealistisk serie. Allerede på Fobia-demoen, første Fobia-demo, så har du en som heter The Last Settlement of Ragnarok. Allerede fra starten så har de vært veldig på det norrøne, på historien. Så de har jo alltid hatt en sånn tydelig historiebevissthet som de da har utviklet og gjort stadig mer progressiv etter hvert. Hvis vi ser på de første skivene til Enslaved, så det jo, du har Hordanes land, vikinger, veldig, det jo åpenbare, det veldig norrønt inspirert. Og så har du da, kan du si sånn, følgealbumene Frost og Eld, som begge to også tungt inspirert med låter som Fenris,
Loke, Yggdrasil, Kvasirs blod. Altså temaene jo hentet fra norrøne sagaer. 793, slag om Lindisfarne, de jo rotfestet i lokalhistorien. Det begynte jo med en fascinasjon mot det norrøne, en dragning mot det. Egentlig først og fremst på grunn av at det var noe en lærte forsvinnende lite om på skolen. Eller det var jo nesten fraværende. Altså, i pensum så brukte de vel kanskje et kvarter. Men så husker jeg mor mi hadde skrevet et kompendium eller en særoppgave. Særoppgaven min på lærerhøgskolen, det var norrøn mytologi. På en måte skrive om et eller annet for å godkjent, og jeg var veldig interessert i det, så jeg skrev norrøn mytologi, og har nå det skrivet enda. Og det leser jo Kjetil tidlig da. Denne fant jeg i eska da, så jeg leste om dette her, og ble jo kjempefascinert, og så ble jeg selvfølgelig ganske sur, for at jeg lærte jo ingenting om dette her. En så sentral del av norsk historie, som det tross alt da. Og da ble det var jo selvfølgelig enda mer tilfredsstillende det da, at dette her var noe du måtte ta tak i selv. Både selve mytologien, filosofien, og ikke minst gammel norsk, det lærte jeg jo heller absolutt ingenting om. På den første promoen så var jo faktisk tekstene på, og demoen, var tekstene på gammel norsk. Så det har alltid vært en fascinasjon, og det var egentlig helt naturlig for oss å bruke det som selve grunnpilaren i tekstuniverset vårt. Så etter hvert så har det blitt en del av oss, og så bruker vi det som et utgangspunkt for å se på andre ting. Altså gjerne til med andre kulturer og andre dette med metafysikk, og du har jo vært veldig inn på Kirkegård og Jung, ja. En parallellreise innover og utover da. Ja. Jo mer du finner ut om din egen bakgrunn og ditt eget indre, jo mer interessert blir du på en måte i andre kulturer og andre indre verdener, for å si det sånn. Så det er lettere å forstå andre kulturer når du har faktisk lært å kjenne ditt eget opphav, din egen kultur. For da har du et utrolig mye bedre utgangspunkt til å forstå hvordan andre har tenkt, og hvor andre vil hen. Det aller første jeg gjorde, det var jo musikalsk, det var jo faktisk å spille blokkfløyte etter Grieg og Bach og sånt. Tidlig søndagsmorgen, jeg hadde fryst og satt han i sengen og spilte blokkfløyte. Mamma synes sikkert jeg var kjempeflink da.